Ja, det blir Link. Ja, Link Fox. Jeg tror jeg holder Norrie som liten favoritt i det matchupet her. Ja, jeg tror Norrie ganske grei kontroll på henne. Ja. Men Youngcliff er jo vist at han ikke er free. Neida. På noen som helst måte. Marfrance er jo den som er den beste til KTM. Og, det er veldig mye oppi med Link. Ja, og hvis du gjør det midt ute i ingen sted, så blir du punishet for det. Ja. Men vi er nå i gang. Oppi. Så, ja, bommer. Ja, så der. Så henger han. Åh, oh, ok. Dør bare. Han fikk ikke inn Zerd på noen Battlefield. Og... Åh, oh, jeg fløf hvorfor. Norway spiller veldig tålmodig. Ja, hvis jeg egentlig hadde truffet Norway, så hadde jeg skjønt det. Nei. Men det var veldig risky i downing. Åh, full charge av pil. Nei, det... Kommer seg over den. Hashtag. Åh, shit. Åh, for din siste hit er opp igjen, men... Nei, den er ikke bra nok. Nei. Random F-smash funker kanskje med noen, men Link kanskje ikke det mest. Ideelle karakteren av Random F som er med. Oh, letteste karakteren av Moonwalk med, så vidt jeg har hørt. Waveshine. Og Moonwalk også, ja, forresten. Men Waveshine Link er tydeligvis lettest også. Ok, ja. Så med andre ord, det matchupet her er ganske dritt. Ja, det er veldig dritt for Link. Vi får se hva Youngcliff klarer å koke sammen. Ikke akkurat at det er bra å være Link i melee i det hele tatt. Nei, det... Går ned med Down Air, men ja, blir... Ja, Blood Smash. Straffet for det. Ok, det ser ut som en potensielt forskap hvis ikke fløft. Ja, ikke mer enn et... Åh! The Shine Spike og... Young fra fler. Men det inne seg gleder ikke. Norway tar game 1. Så. Blir jo sett karakterbytte. Skal vi se her. Jeg tror det. Marf. Jeg tror han kjører gøy Marf. Du sa det beste av tre i denne her. Ja. Marf. Skal vi se her. Han må jo gå Marf. Åh nei, kom igjen. Åh nei. Skal vi se her. Hva er den gjør? Nei, gå noe Marf da. Det er jo den karakteren. Det er et karakterbytte i spill for Youngcliff her. Åh, ga den går Fox. Åh, det blir Fox ditt også. Skal vi se. Ja, det blir Fox det. Hva er... Fluffen til. Nei, men Foxen til Fluff. Fluffen til Fox her, altså. Ja. Åh, han begynner med... Oh god. Det er da, ja, Youngcliff med grønn fox. Norway even, eller det? Ok, det ser ikke ut som en veldig god start av Youngcliff. Ja. Dashback, ja, opp til. Bomma det med den. Men jeg vet at han har tatt games i den... Jeg har tatt games i ditt og en i Friendlies, men det er noe annet i tournament. Jeg har tatt games i faktisk Fox i Friendlies også, så det... Ja. Det ikke betyr så mye. Ja, nå er det litt for sent oppsmashen der. Ok, Edge Guard. Ja, han får det fint. Ja, den er... Burde være ganske fri. Ja, fluff han. Da blir det. Og få en liten chain grab inn der. Og et smash. Ja, han prøver. Får det er jo ikke så bra så mye. Smash 4, han bor på. Nei, du kan ikke jank folk med det så mye her akkurat. Nei, det er jo faktisk en spike i... Ja, det er litt sånn merkelig... Du kan dra dem ned. Spike. Åh, Edgehog har sett seg... Taunt! Se på Norway! Norway sitter der med steinblikk og... Åh! Oh. Nei, transformation å legge på før. Åh, bra follow-ups her. Jabbed. Han ligger faktisk i ledelsen nå. Han har det, faktisk. Til tross for det store stokket til. Han er offstage, men... Nei, det var ikke det. Norway går høyt, Youngcliff går lavt, da han prøver opp til etter meg som prøver i stedet. Åh! Charge up smash! Fluff, jeg vil. Og der er de oppe på toppen av fjellet, det kan være farlig. Men der er de nå tilbake igjen, så... Ok. Åh, kommer seg inn igjen. Norway har en offstage, og det burde være en gratis head guard. Ja. Han har tatt Fluff side B rett over ledge to ganger nå. Youngcliff gjør samme recoveryen der. Ja. Men, men Fox Ditto. Fox Ditto er jo nesten alltid close, så... Ja, det er så lett å komme tilbake. Mm. Man kan ligge under med to stokker, så plutselig er det likt igjen, så det...
Hard read. Nesten. Åh, jabs. Åh, ok, han skal ikke ha backer. Nei. Åh, bra angle der for Youngfish for å komme seg over Norway. Åh! Det var jo faktisk nesten. Ja, det var. Åh, ja. Flash, flash. Der, Taunt han igjen. Taunt igjen. Han taunt på å trigge Norway litt. Klarer vi... Klarer han igjen? Grab it up here, Noms. Klarer vi igjen? Jeg faktisk taunt to body. Eller, Kan vi bli å se her? Ja, jeg får se nå, for Norway får inn. Bra. Får lov med opp her den der. Hva faget ikke? Åh, stagen ødelegger for Norway da. Blipp, blipp, blipp. Åh, opp her. Ikke for det. Burde gått for neutral her nå. Skulle prøvd på en fair footstool. Ja. Åh. Norway sto og grabba, hva var det, fire ganger på rad eller? Ja. Og Youngfish sto og dabbet. Oh, Shinebacker, veldig bra. Og fløft, og da taunt han tilbake. Norway kom inn med counter-taunten. Var det en counter-taunt? Ja, det var det. Jeg tror han er litt sur. Er det sånn, did he seal his doom? Ok, han får bra nå. Ja, vi får gå tilbake. Oh! What an tech! Pent, men... Nå får jeg få taunt han tilbake. That smiles all around. Til og med Norway, han måtte ha et lite smil der. Risky recovery der av Youngfleften. Det ligger. Charge up smash. Ikke nok til å ta det. Nei, det var han. Går rett inn på stage. Men treffer faktisk ikke. Jab up smash er gay. En siste taunt. For the road. Da ble det 2-0 til Norway. Yep. Close siste game, men antok han.